Tyrkia vil ikke blokkere for finsk og svensk NATO-medlemskap, men forventer mer oppmerksomhet rundt egne sikkerhetsbekymringer i alliansen. Hun var livredd for å bli fratatt barna sine, og følte seg presset til sterilisering. Nå innrømmer barnevernet flere feil. Kongens fluktbil fra krigen svingte innom gamle trakter. Vi blir med på kongelig biltreff ved slottet. God kveld og velmøtt til Lørdagsrevyen. I magasinet skal vi litt senere se at folk i Norge får ulikt helsetilbud. Hun fikk kreft i nesen og ville ha den mest skånsomme operasjonen. Det fikk hun ikke, fordi hun bor i Nord-Norge. Det går ikke an. Det skal det være så urettferdig at hvis jeg hadde bodd i Drammen, så kunne jeg blitt operert. Men siden jeg bor i Bø, så går det dessverre ikke an. Det kommer i dag helt nye toner fra Tyrkia om svensk og finsk NATO-medlemskap. I nord, særlig på kontinentet, oppholdsvær og perioder med sol, regn i Moskva og i London. Og hjem igjen, trønderværet, det fornekter seg ikke. Men det er en god nyhet da, at når vi kommer til 17. mai, så kan man ta på penskoa, også i Trøndelag. Med det er Lørdagsrevyen slutt. Takk for følget.